eventyret om de tre bokkene Blyant. Det var en gang tre bokker som var ute og gikk i det fri. Og alle tre så var de bokker, og alle tre så var de tegnet med grå blyant. Så derfor ble de kalt for de tre bokkene Blyant. Og på denne dagen så var de på vei til seters for å spise seg gode mette til vinteren kom. Men for å komme fram til denne setra, så måtte de over ei bru. Og under den brua bodde det et digert troll som var så digert og skummelt at selv mammaen hans ble helt stiv av skrekk den dagen han ble født. Og de tre bokkene gikk og gikk. Vet du hva det aller minste dyret i hornfamilien er da? Nei, ekorn. Vet du hva det største er da? Nei. Bighorn. Akkurat da. Veldig morsomt. Den var dødskul. Har du hørt om bokken som alltid gikk og krasjet bort i saker og ting? Nei. Han var en sånn en blindebok. Ja, den var fin. Vet du hva han pleide å ha på seg? Nei. Bokse. Nå holder det. Og de gikk og gikk og gikk. Og den minste bukken var førstemann ut til å gå over brua. Hvem er det som tramper på min bru? Det er bare den minste bukken Blyant som skal til seters for å ete seg feit. Nå kommer jeg og tar deg. Og vær så snill og ikke ta meg, kjære trollfar. Ta hele broren min. Han er mye større og feitere enn meg. Og så er han i ganske dårlig form, så han er nok mye lettere å få has på enn meg. Ok, du ser så liten og ynkelig ut uansett. Du får gå videre da. Yippie! Juhu! Så var det den mellomste bukken sin tur til å møte det grusomme trollet. Hvem er det som tramper på min bru? Det er bare den mellomste bukken Blyant som skal til seters og gjøre seg feit. Og kanskje ordne seg noe karandasj. Så? Nå kommer jeg og tar deg. Kom igjen da, vær litt kamerat da. Bak meg så kommer broren min, vet du. Og han er mye større og feitere enn meg. Da blir det bedre for meg i hvert fall. Kom igjen da, alle kamerater. Kom igjen da. Ok, du får gå videre da. Til sist var det den største bukken sin tur til å gå over brua. Det er bare den største bukken Blyant som skal til seters for å ete seg feit før vinteren kommer. Så? Nå kommer jeg og tar deg. Ja, bare prøv. Jeg har nemlig svart belte i bullshido og matchende pannebånd. Nå kommer jeg og tar deg. Trollet mistet synet og falt ut i elven og slo hodet i en diger sten. Da kunne de tre bukkene fortsette ferden opp mot setra. Da de kom fram til seteren, så lekte de å kose seg med vafler og fargestifter så lenge de maktet. Og snipp, snapp, snute, så var eventyret ute.